Takk, president. La meg først få takke komiteen for et veldig godt samarbeid i de sakene. Jeg vil legge frem enstemmig komiteinnstillingen. Dette er en sak som nå overligger fra pre-koronavirkeligheten. Proposisjonen ble lagt frem for snart ett år siden, i desember 2019, og komiteen startet arbeidet i januar i år. Videre ble det gjennomført en høring 27. februar. Lovforslaget bygger på NOU-en fra revisor- og regnskapslovutvalget i 2017, og revisjonsdirektivet og revisjonsforordninger som ble besluttet innlemmet i EØS-avtalen i 2018. Formålet med loven er å bidra til å sikre høy tillit til revisjonstjenester i Norge, og at vi får en regulering av revisjonsvirksomhet som er i samsvar med EØS-retten. Revisor skal arbeide uavhengig, kritisk og objektivt, både overfor offentlige virksomheter og næringslivet. Lever tillit, skap trygghet og ha en rolle som er styrket i kampen mot økonomisk kriminalitet. En første linje mot skatteunndragelse og arbeidslivskriminalitet. Revisjonsdirektivet gir flere regler som skal sikre revisors uavhengighet. Spesielt gjelder foretak av allmenn interesse, det vil si banker, kredittforetak, forsikringsforetak som opererer i EØS-markedet med handel av verdipapirer. Finanstilsynet får også flere reaksjonsmuligheter ved overtredelse av revisjonslovgivningen. President, en av de mest vesentlige endringene er at det innføres kun én kategori godkjente revisorer i Norge, statsautorisert revisor. Det betyr at tittelen eller ordningen med registrert revisor opphører. Kravet til etter- og videreutdanning for statsautorisert revisor skjerpes også betydelig. De høyere kravene til kompetanse følger av den betydningen revisor har i rollen som allmennhetens tillitsperson, men nå en konsekvens av et stadig mer komplisert og mangfoldig næringsliv. Komiteen har vært særlig opptatt av å sikre en reell likestilling av praksis fra offentlig og privat revisjon som grunnlag for godkjenning som statsautorisert revisor. Jeg viser til anmodningsvedtak 858 fra 2018. Praksis fra offentlig revisjon skjer etter samme internasjonale standarder som i private foretak. Kommunene tilfredsstiller også krav til størrelse og bredde på virksomhetene. Slik likestilling er i tillegg av stor betydning for rekruttering til offentlig revisjon. Vi har fått en god løsning der nærmere regler om reell likestilling av praksis fastsettes i forskrift. Komiteen ber også regjeringen sikre gode overgangsordninger for personer med bachelorgrad når den nye loven trer i kraft. Og jeg vil presisere at det gjelder personer som oppfyller utdanningskravene i gjeldende lovverk for å bli registrert revisor, og som da har påbegynt praksisperioden. Disse bør kunne gis godkjenning som statsautorisert revisor dersom de innen en viss tid og med en viss tilleggskompetanse oppfyller kravene til praktisk opplæring som er gitt i ny lov. Takk.